Hei, og velkommen til The Three Immigrants. I dag skal vi vise dere noen reportasjer noen folk fra skolen har lagd. Men før vi gjør det, skal vi vise en sketsj som vi personlig, vi tre, lagde. Der vi gjorde elever og lærere veldig ukomfortable. Hva er forskjellen på hvitost og brunost? Brunost er brun, og hvitost er hvit. Spørsmål nummer 1 er, hva er forskjellen på gulost og brunost? Kanskje noe med fargen. Den ene smaker søtt, og den andre smaker ikke så søtt. Så du mener at jeg smaker søtt på grunn av gul fargen min? Ok, er det sånn da? Wow! Og brunt. Jeg smaker sterkt, ja. Nemlig. Ja, han smaker sterkt. Ja. Du smaker ikke så sterkt. Nei, jeg smaker sterkt. Jeg er veldig søtt. Ok, greit. Hva er det vi snakker om? Greit, det var nok. Vi har dårlig tid, vi må ikke. Dårlig tid, dere får penger. 100 kroner. 100 kroner, seriøst. 100 kroner, seriøst? Han kan gjøre det, han gjør det. Han, 100 kroner? Du kan gå og ha det. Du vil ha 100 kroner, altså. Ok, greit. Hva er favorittfargen din? A, gul. B, blå. C, rosa. Eller D, svart. B, blå. Hvorfor blå? Er du rasist? Det er du. Er du rasist? Hvorfor ikke gul? Blå er en... Du får ikke 100 kroner, du er rasist, va? Nei, hvorfor gul? Hvorfor ikke svart? Hvorfor ikke svart? Jeg skjønner ikke. Gul, gul. Jeg skjønner ikke, jeg er gul. Svart er bedre. Ok, han blir litt redd. Nei, jeg synes vi burde takke deg. Du får 100 kroner, vi sender det til... Er du redd? Er du redd? Nei. Han er ikke redd, han er sterk. Er du redd for han, for han er litt mer? Åh, det er rasist, man. Vi går. En dag. En mann ble drept der ute, vis kamera der. Og det er meg. Hva faen gjør jeg? Bror. Fortell. Hva er det du vil, liksom? Fortell hva du skal spørre om. Får noen svar? Ja, det var skikkelig kult. Ja, nå skal vi se en reportasje om taekwondo, som blant annet jeg var med på å lage. Ikke skryt da, Bao. Jeg har ikke skryt. Nå står vi på Haslevangen og skal snart intervjue noen taekwondo-utøvere som skal være med i OL 2016. Bli med inn! Hva er den største utfordringen din? Alt er utfordringer. Største utfordringen min. Jeg vet ikke, jeg har ikke noe svar på det akkurat nå. Jeg vet ikke. Gleder du deg til Rio 2016? Ja, det gjør jeg. Jeg gleder meg veldig, men jeg må gjennom kvalifisering først, nå til januar. Og jeg må gjennom min OL-klasse pluss 80. For å komme videre til Rio. Hva er den største utfordringen din? Min største utfordring er motstanderen som er høyere enn meg, for å si det sånn. Min klasse er spesielt folk som er på 2 meter høy og sånt, og jeg er bare 1,89. Så jeg går i pluss 80-klassen, så jeg kan møte folk på 90-100 kilo. Og det er min største utfordring. Har du sikret deg plassen til Rio 2016? Nei, det har jeg ikke. Det er det ingen her som har gjort. Vi har
Det litt vanskelig å kvalifisere seg. Enten så må du ha vært ranking topp 6, eller så må du kvalifisere igjen med en Europa-kvalifisering, og da du kommer til en finaleplass på ett sted. Og den har vi... Hvor mange dager trener du i en uke? Hvor mange dager trener vi? Vi trener... Det to økter hver dag. Noen unntak, og så fri på søndag. Det blir noen trening. Det egentlig best trening hver dag. Da. Mye trening. Hva er målet ditt? Målet mitt jo noe ord. Alle kjemper om det, men selvfølgelig det bare en som kommer dit, men jeg skal dit, det målet. Ja, vi ønsker dem lykke til videre, og vi håper at de kommer inn i Rio 2016. Ja, med hardt arbeid kommer de sikkert til Rio. Ja. Den neste reportasjen vi skal vise er om en gutt som heter Jasper. Han trener for Bjerke Nysirkus. Vi er på Rådhusplassen der Nysirkus Bjerke hadde et show i fjor sommer. Nysirkus Bjerke er en skole der de utdanner seg videre. Jasper Siverts er en av dem. Ja, i første omgang så var det nok fordi jeg danset på ballett, tror jeg, på samme sted der. Og så så jeg trapez, og Nysirkus så det veldig kult ut. Men så fortsatte jeg jo da, fordi det var utrolig spennende, utrolig gøy. Jeg føler det er en liksom fin arena for å uttrykke følelser og være kreativ da, samtidig som man får god trening. Den viktigste egenskapen, det vil jeg tro at det er motivert. Jeg tror hvis du går fullt inn for å lære noe, så greier du det nok uansett. Med mindre du har liksom veldig spesifikke vansker eller problemer da, som du sliter med. Men det er jo en viss risiko, så man må jo vite hva man holder på med. Da. Her lærer vi jo oss ting veldig godt før vi gjør dem. Det handler om å følge med veldig nøye når du får instruksjoner, og ikke bare gjøre ting av liksom din egen intuisjon. Det er veldig viktig å vite nøyaktig hva du skal gjøre før du gjør det. Ja, jeg får først og fremst inspirasjon til å lage nye akter og gjøre nye triks fra artister på sosiale medier og YouTube. Da. Blant annet artister i Cirque du Soleil, Cirque Cirque, men også så lærer man jo også masse av å se på triks som de gjør fra andre deler av verden. Da. Fordi hvert sted har jo liksom sine triks som de gjør i ulike disipliner. Da. Så lærer mye av det også, å se på alle andre. I et show er ofte litt ulike roller, siden jeg en av de største her på Bjerke Nysirkus, så har jeg ofte store roller her. Jeg gjør ofte litt eventer rundt omkring som jeg får betalt for av for eksempel firmaer som trenger underholdning på firmafester. Da gjør jeg ofte soloshow eller også duoshow med andre. Som oftest så har jeg litt fritøyler, kan gjøre hva jeg selv vil da.
Det jeg ønsker å oppnå i første omgang er vel å komme inn på en sirkushøyskole og studere sirkus. For eksempel i Kanada er det en veldig kjent sirkusskole. Kanskje første valget mitt. Andre valget mitt er vel den i Stockholm, DOC, Dans- og sirkushøyskolen. Etter det så har jeg lyst til å komme inn i et kompani, sånn at jeg kan leve heltid av sirkus. Det er jo det jeg drømmer om, da. Han var flink, jo. Vi håper han noen drømmene sine. Ja, det gjør vi alle, men nå skal vi til en skikkelig fotballdame med ordentlig tern. Vi er på Valle Hovin, der Vålerenga har sin daglige trening. I dag har vi fått snakket med en av lederne i klubben. Hun er administrator i Vålerenga fotball. Hvordan er det å jobbe her? Tenker du på i forhold til det å heie på laget, eller bare det å få lov til å jobbe i en fotballklubb? Eller, det er jo moro, men... Man etter hvert så blir man jo veldig preget av at det er en prestasjonsgruppe, så du kan, du blir litt påvirket av det, ikke sant? Og prøver å gjøre hva du kan, og så kan du ikke gjøre, du kan ikke gå på banen og bistå, men du prøver å gjøre hva du kan for å tilrettelegge for at de skal prestere så godt som mulig, da. Ja. Hva er det egentlig du har ansvaret for her i klubben? Ja, vi er jo ikke så mange igjen. Vi er 6 stykker som jobber på fast ansatte her. Så hovedjobben min egentlig er arrangementsjef. Altså det vil si at alle kampene på Ullevål stadion, de arrangerer jeg, har ansvar for. Og så er jeg sikkerhetssjef i Vålerenga fotball. Så når det skjer noe bøll, så har jeg ansvar for det. Så jobber jeg litt med media. Jeg tar det administrative rundt håndtering av type media. Og så har jeg... jobber jeg med spillerne, så jeg reiser med de på alle bortekamper. Og så kan du si at det spillerne gjør som ikke er å spille fotball, hvis de skal på et kjøpsenter, eller de skal være med en samarbeidspartner, eller de skal gjøre et eller annet som ikke er å spille fotball, så er det også mitt ansvar. Hva var grunnen til at du begynte å jobbe her? Jeg har vært Vålerenga-supporter siden på 90-tallet, og vært ordentlig hardbarka-supporter, la opp livet mitt etter terminlista, og så fikk jeg noen forespørsel om å sitte i styret i Vålerenga idrettsforening i sin tid, gjorde det, så jobbet jeg litt med fargerik fotball i sin tid, og så ringte de meg. Da hadde jeg blitt kjent med en del folk som jobbet her og sånn, så ringte de meg og lurte på om jeg hadde lyst til å begynne å jobbe her i 2007, var det vel? Og da tenkte jeg kombinere jobb og hobby. Det er stas, og det takte jeg til. Hva får deg til å like fotball? Jeg har alltid vært interessert i fotball. Det er en far som er fotballdommer og en bror som spiller fotball, så fotball har jeg alltid vært interessert i. Og det er klart når du får det så på huden som det vi har nå, man lærer seg jo alt etter hvert. Jeg, i motsetning til Kjetil Rekdal, så mener jeg at jeg kan fotball. Han mener jo ikke det. Så jeg synes jo fotball er kjempespennende. Moro. Jeg elsker idretten og konkurransen. Og du blir jo glad i folka som du jobber med etter hvert. Har du noen mål liksom, du vil prøve å oppnå her i denne jobben? Ja, det har jeg faktisk. Selv om jeg begynner å bli gammel, så har jeg søkt et studie nå via UEFA. Som går på fotballmanagement, for å se om jeg kan lære meg noe mer internasjonalt som kan hjelpe Vålerenga til å bli en enda bedre klubb. Så det, jeg skal begynne på skole hvis jeg kommer inn. Ja. Føler du at fotball er en viktig sport i Norge? Ja, det vil jeg si ubetinget ja til. Spesielt for barn, fra de begynner å kan krype og gå, så tror jeg at fotball er utrolig inkluderende. Frem til de kommer opp i en alder hvor man begynner med litt sånn toppidrett og topping. Da tror jeg den kan favne både ja, alle mulige slags folkeslag og kjønn. Det var en veldig flott video. Ja, det var en kul video. Skulle du blitt med i klubben da? Ja, Bao, ligger du i teater? Jeg vet ikke, kanskje. Er det ikke kjedelig da? Nei. Nå skal vi se på en reportasje om gateteater.
23 år, lektorstudent og frivillig I Røde Kors, hvor jeg leder for gateteatergruppa. Hva egentlig din rolle I gateteater? Nei, altså, som sagt, så jeg da leder. Mer spesifikt, altså, stillingstitelen min vel frivillig koordinator av gruppa. Så det meg som sørger for det mest administrative, at alt sammen I gruppa går opp, organiserer de frivillige og legger på en måte hovedplanen, samtidig som jeg også instruktør da, I gateteater. Hva egentlig gateteater? Ja, det et godt spørsmål. Gateteater en forumteatergruppe som ligger under gatemegling I Røde Kors Oslo. Forumteater en teaterform hvor man ønsker å reflektere rundt problemstillinger ved bruk av teater som metode, rett og slett. Hva gjør dere I gateteater annet enn megling, sånn? Nei, altså vi prøver å ha en så bred plattform, sånn at vi øver på teatertekniske metoder, vi øver på improvisasjon, vi diskuterer konflikter som kan komme opp I situasjoner hvor våre medlemmer fra. Og så fokuserer vi mest av alt på å skulle utvikle spill, som vi tar med rundt til våre målgrupper, som da gjerne ressurssenteret I Oslo. Hvor vi har spill og samtale med ungdommene på disse sentrene. Hvordan startet Forumteater? Forumteater startet I Brasil på 1970-tallet. Det var en teaterteoretiker som heter Augusto Boal, som var I en revolusjonær teatergruppe og reiste rundt på landsbygda I Brasil og viste et teaterstykke om I revolusjonens ånd, som sa det at hvis vi skal kunne endre det politiske systemet I dette landet her, så må det bli til med blod. Og de reiser rundt, og de hadde med seg geværer, og de endte forestillingen med den ene knyttneven I hånda, og geværet I den andre, og sa vi må blø. Og da var det særlig en landsby hvor landsbylederne kom fram, og så var de så utrolig begeistret for dette teaterstykket, og sa dere har helt rett, vi må bløse I morgen, så tar dere med dere deres gevær, så tar vi med oss våre gevær, og så går vi, og så skyter vi den politiske makten I vår landsby. Og da var jo selvfølgelig responsen fra skuespillerne at, ja, men herregud, dette her kan ikke vi være med på, vi jo bare skuespillere. Vi kan ingenting om krig. Så hvis vi nå går til krig, så kommer, for det første, så kommer vi til å bli skutt med en gang, og så kommer dere også til å bli skutt fordi at dere for få til å kunne gjøre noe som helst uansett. Og da responsen fra landsbylederne var det at, ok, så det sånn her det foregår, at dere reiser rundt som intellektuelle og skal fortelle oss om hvordan vi skal gjøre ting, men dere kan ingenting om hvordan situasjonen virkelig og dere har ingen konkret løsning, og det vi som skal bløde, ikke dere. Og da tok Boal dette her til seg, og syntes dette var en oppvåkning når det kom til distansen mellom de som utøver kultur, og de som man faktisk retter seg inn mot. Så han gikk tilbake og videreutviklet, eller gjorde om på sin teatermetode, hvor han heller ønsket å lage teater for og med de undertrykte. For det forumteater de undertryktes teater, rett og slett. Sånn at man kunne sammen med kunnskapen som ligger hos dette faktisk gjelder, eller de dette faktisk gjelder, kan drøfte hvordan å komme frem til konkrete løsninger. Planene fremover for gateteater. Kan du fortelle litt om det? Ja, vi skal utvikle et spill, hvor vi skal jobbe opp imot ungdommene på ressurssenteret. Vi vurderer om vi skal komme oss ut på skoler og vise spill på skoler rundt omkring I Oslo. Vi ønsker å gjøre gateteater I ordets rette forstand, ved at vi skal ut og gjøre skjult teater på gatene. Og så ønsker vi også å få en sånn generell kompetanseheving innad I grupper da, I forhold til forumteater og skuespill og kunst. Og hvordan har dere tenkt å prøve å nå de målene deres? Med mye vilje og glede og beinhardt engasjement. Tusen takk til deg. Ole gjorde en sur.
Oi, nå har jeg lyst til å bli med på teater. Dette så faktisk veldig bra ut. Ja, som du så, det er bare voksne mennesker som bare er. Ja, men nå skal vi se en video om en litt spesiell teaterinstruktør. Jeg jobber som teaterinstruktør for barn og ungdommer, og driver en teaterskole for barn. Jeg har ansvar for nøkkel, og så leier lokalene. Yes, da er klokka ganske mye nå, så nå skal jeg bare skifte til joggesko. Og så tar jeg på en jobb-t-skjorte. Den her, solstrålen. Så jeg har blitt ganske god til å blande saft. Så jeg har blitt ganske flink til å bake brownie. For det kommer i helgene når vi skal ha helgeøvinger. Så bakker jeg brownie. Pass på at vi ikke skal kaste mannen som vi ikke ødelegger den en gang. Full av hest. Ja. Er du klare? Da kan du rope på første dyr. Hest! Vil du gjøre deg? Skal fremføre noe. Det er bare litt forskjellige nivå på de og lengden. Så de som er ja, fra cirka 9-10 år, de spiller på Rampelysfestivalen på Black Box, som arrangeres av Oslo Teatersenter. Og så er det en gruppe som spiller på Trikian på Kjelsås. Og helt de minste spiller på Caféteatret på Grønland. De som er 4-5 år. De spiller en sånn liten forestilling, kanskje på 10 minutter på den scenen der. Vi er alle kjempeglade, Sylvia. Sylvia har vært den mest fantastiske teaterlæreren jeg har hatt. Nei, elsker jeg Sylvia! Hun er veldig grei, morsom og veldig flink. Hun er kjempesnill, lærer oss gjøre morsomme ting. Hun er flink til å lære bort og lage mange morsomme roller. Takk for i dag! Du er min! Takk for i dag! Takk for i dag! Nå er dagen over! Så søte de barna var, gutta. Ja, det var en bra teaterskole, ass. Den neste reportasjen vi skal vise er veldig annerledes fra de andre. Den her handler lett og slett om en YouTuber som tjener veldig store penger ut av det. Starte kamera, starte opptak. Vanilla Trus episode 8, take 1.
YouTube-stjernen Truls med sine litt over 30 000 abonnenter har fått et levebrød av å lage YouTube-videoer. Jeg startet med YouTube for 4 år siden. Da var det ikke sånn at vi snakket om å lage og bli en YouTuber slik som jeg er nå. Men det var mer sånn for moro. Eller faktisk, jeg tror faktisk jeg er enda tidligere. Og jeg bare lagde sånne skittige videoer med kompisene mine. Sånn skikkelig dårlig VFX og blodsplatt og sånt som jeg fant på green screen på Google. Men jeg har jobbet med YouTube i den formen her i cirka 3 år. Jeg startet andre videregående med å liksom begynne å jobbe fysisk for å få en fanbase. Og hvis man ser på den jobben jeg gjorde da og den jobben jeg gjør nå, så er det faktisk ikke så stor forskjell. Forskjellen er at jeg har fått en gjeng som ser på meg, og det er veldig koselig da. Selv med mange tusen følgere har nettstjernen et normalt liv. Jeg er en helt normal person, jeg. Altså, folk som ser på meg, de tenker sånn, Truls har et perfekt liv, eller Truls har ingenting å tenke over, trenger ikke å tenke på livet, liksom. Det er helt motsatt, egentlig. Jeg må tenke på veldig mye. Ja, jeg elsker jobben min. Jeg elsker det jeg gjør. Jeg elsker å få reaksjoner på videoer og sånne ting. Men jeg gjør jo helt vanlige ting. Jeg betaler skatt. Jeg har liksom regnskapsfører som jeg må ta hensyn til. Jeg har møter jeg skal gi konstant. Det er faktisk ganske mye møter også. Det er sånn møter med diverse aktører, diverse prosjekter som har lyst til å ha meg med på ting. Og det er veldig spennende, for da kan man liksom utvide og gjøre ting man ikke har gjort før, da, ikke sant? Den eldre generasjonen har ikke helt forståelse for hva YouTube er for noe. Mine foreldre var vel veldig skeptiske til når jeg begynte å bruke mye tid på det. Fordi når jeg sitter og spiller dataspill og bare rekorder at jeg gjør det, så ser jo de bare at jeg spiller dataspill, og ikke nødvendigvis at det er potensial i underholdninga. For det er jo ikke de som er målgruppen i det hele tatt. Så de sleit litt med å finne ut av hva som var greia, men med en gang de begynte å se tallene, og jeg begynte å vise dem liksom statistikken, og begynte å tjene nok til å, på en måte, at det gjør en forskjell, da. Så begynte de liksom, dette er interessant. Du skal få lov til å gjøre det, for å si det sånn. Jeg tror de er stolte av det jeg har fått til. Men jeg tror ikke de helt forstår 100% hvorfor og hvordan, egentlig. Det er vanskelig å vite hvorfor folk sitter og ser på andre spille dataspill, men jeg tror i bunn og grunn så går det mye i at de enten ikke har råd til å spille spillet selv, eller de er veldig skeptiske på det spillet de har lyst til å kjøpe. Eller det motsier seg selv, egentlig. Men tenk da at du har ikke så veldig mye penger å rutte med, men du har 3-4 spill du har lyst til å prøve. Du har ikke muligheten til å prøve alle spillene, så du går til en YouTube-video eller noen som har klart å gjøre noe morsomt i spillet. Og de viser da sin erfaring med spillet og hvordan de kan gjøre det morsomt og sånne ting. Og det gjør det at du får lyst til å kjøpe spillet selv. Utenom det så tror jeg det egentlig bare er så enkelt at det er den nye moderne måten å få underholdning på. Den tradisjonelle TV-en har de der humorprogrammene og de humorsatsningene med sine sketsjeprogrammer som går på de tidene de har blitt satt i på TV, mens vi kan gjøre mye av den samme type moroa hele året rundt, og folk kan ha tilgjengeligheten hele tiden, at vi kan få tak i det når de vil. Og jeg tror det gjør at vi på en måte blir sett på som gaming også, fordi mange som er relevante, mange som liker å sitte og spille dataspill. Og derfor er det interessant at de også vil se på noen som har det gøy å spille dataspill. Klipp an dette her så det ligger fint sånn her. Nydelig! Sånn, vi ser. Cross this all here. And la oss se på en resultat. Hei og velkommen til en ny episode med meg. Mitt navn er Truls. Det var alt vi hadde for i dag. Ja, vi skal lengst sønlig til videre. Ja, det gjør vi. Jeg heter Oskar. Dette er Bao og Rakshan. Og vi ønsker alle en god dag videre.
professional actor.